Programmet presenteres av Steinkjer Bygg for framtida, Grande Entreprenør, Veidekke og Steinkjer kommune, åpen, lys og glad. Nå er det fibertrekking. Prøv å få det mulig så det går å trekke gjennom røret. Det er noe litt, kan jo være litt sikk i det da. Her det er trekkfjær. Noe som bruker fast kabel til for å først trekke den gjennom et rør, for det skulle bli enklere å trekke gjennom kabel. Så vi trekker den først gjennom røret, og så borti engine. Og så skal vi hekte på fiberen og enden av trekkfjæra. Når han ferdig med det, så skal jeg mye trekk her igjen. Og så forhåpentligvis så kommer den gjennom ut her uten noe problem. Hallo, kan jeg bare mye trekk da? Eller? Jeg stoppet den. Jeg stoppet, ja. Nei, men da er den ferdig til da. Jo, her står du og trekker, men du har ikke hørt det har vært lett da. Kan du dytte den tilbake, da? Ja. Oi! Hva er det? Ja. Hva har du gjort nå? Nei, det skal vi ikke gjøre på. Reiv deg av engen? Hæ? I engen, Feri? Kanskje. Ja, det er jo et bra tegn, da. Nei, akkurat nå plages vi litt med å få gjennom fiberkabelen gjennom røret. Så må vi sammen med at den har en ganske fin plan, da. Nå spørs om den versken, da. Det som er at vi hjelper deg ikke fiber, og så er det jo et 50 mm rør. Så det er litt sånn småtrangt. Også på enden av fiberen så har du en liten pølse. For å passe på lederen som kommer ødelagt. Og den er jo sånn at den har ikke noe veldig god klaring i forhold til røret. Så er det en sving midt inne i trekket plass da. Som er litt ekkel da, som gjør at den setter seg fast. Som gjør at vi kommer videre akkurat nå. Men det skal vi nok prøve å få til senere. Ja. Nå er jeg på å flytte bare det jeg skal trekke. Det er altså en signalkabel. Som er til, det er ikke vår kabel egentlig, men vi trekker det for lås og sikkerhet. Nei, casen her er at vi må bli ferdig innpå, eller helst bli ferdig innpå den administrasjonen. Holdt på her, for at den skal lukke himlinga i morgen. Da bør jeg være ferdig å slippe å beholde på flyt på plata for hver gang jeg skal trekke mellom. Da. Og mye radere hvis vi blir ferdige der innpå i dag. På store offentlige prosjekt så stilles det en rekke krav fra byggherre til entreprenør og underleverandører. Et av de kravene er at minimum 7% av arbeidende timer skal utføres av lærlinger. Det er for å motvirke arbeidslivskriminalitet og sosial dumping, og hindre at useriøse aktører kommer på banen. Men ikke minst så handler det om å skape trygge og gode arbeidsplasser og bærekraftig rekruttering inn i bygg- og anleggsbransjen. Og for at vi i fremtiden skulle kunne nyte godt av nye offentlige og private bygg, trengs det unge, friske hender inn i bransjen. Jeg startet nå her i Elmang i august, 15. august. Og så første 1,5-2 måneder så var jeg vel på service. Og så ble jeg kastet hit på prosjektet som har vært helt siden da. Og her når jeg stortrivet så har jeg vært gjennom det meste egentlig. Grunnen til jeg tok yrkesfag at jeg var uplassert på Elmang på Verdalen en periode på ungdomsskolen. Da fikk jeg litt innblikk i at jeg syntes det var artig og interessant yrke. Søkte elektro på Levanger. Og søkte meg hit som lærling etter til skolen. Ikke angre på det da. Det blir veldig bra valg, synes jeg.
vi skal ikke alltid se på karakterene. For noen kan, til lærlingene da, kan være veldig god til å jobbe, men så sliter de litt med det teoretiske. Men over tid så lærer de jo det. Og det noen som lærer mer ved å prøve det med hendene, kontra lese det i bok. Så vi prøver jo å få tatt dem med på varierte arbeidsoppgaver, så at de kan litt av alt da, så de er forberedt til å ta den prøven når den tiden kommer. Så de får variert oppgaver, eller om de er på et stort prosjekt. Lærlingen må ikke bare gå og trekke kabel. Han må trekke kabel og gjøre det, men så når det kommer til koblinger og det som han er viktig å få med seg, er det viktig at de får opplæring i det også samtidig. Jeg er med 2 år igjen som lærling, da, og mine ambisjoner er å fortsette reelmang. For å gjøre det som er å stå på og jobbe bra, så godt jeg kan. Og høre på som hva vi har sagt, og lære mye. Reelmang er veldig flink til å sette oss på forskjellige jobber. Da. At vi ikke gjør det samme hele tiden. Vi får prøve mye nytt, og at vi får gjort det vi skal for å komme oss gjennom. Det vi trenger å gå frem til en fagprøve. Det er jo artig å se tilbake i tid og tenke at det er vi med å bygge det. Artig å se at det blir noe til det, og gjøre noe stort eller noe som viser seg vel. Nå skal jeg bare fortsette å trekke videre enn til jeg kommer til enden, og så skal jeg begynne å strips. Kabel tilbake, samme vei. Nå finner vi oss nede i U1, som vi kaller det, kinoområdet. Nest minste kinosalen. Her vi bygger et amfi med 4 rader. Hvor det blir et trøkkammer på inni. Derfor vi teiper og legger duk og isolasjon helt på inni. For å slippe at det kommer isolasjonsstøv opp rundt setene når de sitter og kjører filmer. Jeg startet her i juni i fjor. Da startet jeg som lærling. Da. Kom rett fra skolen. I Grande og Veidekke generelt da, så er det jo stort fokus på å ta inn lærlinger og forme dem selv. Da. Og det synes jeg er veldig greit. Da. Jeg vet at du alltid har noen å støtte deg på, hvis du skal lure på noe. For Grande har jo som mål om at alle skal ha bestått. Og da vil de som regel være med å forberede deg såpass godt. Sånn som i Grande Veidekke, da, så er det jo igjen det med teamet rundt deg. Du har jo et stort, du har jo egen ansvarlig som har med lærlingene dine, som du kan ta kontakt med hvis du lurer på forskjellige ting og sånn. Og så har du jo formengeren på brakka som du kan snakke med. Jeg synes jo det er artig og kult da, og i hvert fall få lov til å være med i så stor bedrift som har så mye prosjekt på Innherred og hatt så mye innvirkning på bylivet i Steinkjer, som er hjemkommunen min. Når den blir voksen og tar med ungene og kjæringer på kino og teater, så vil jeg faktisk se at her amfi her i en pappa bor med bygd. Det er jo artig, jeg tenker. Nei, vi skal fortsette med den vi startet med i morges, som ble litt settet fast, egentlig. Men Magnus fikk vist lure opp en del. Vent nå. Er du klar, eller? Ja, jeg er klar. Ja, det er det, ja. Det er bra, det. Ja, da prøver vi, da. Ja. Jeg holdt på å fekle litt med sånn små elektronikk, sånn batteri og sånn. Så egentlig har jeg alltid liket oss til å holde på med ting med fingrene, og egentlig gjøre noe praktisk, nå. Og det tror jeg inspirerte meg mest, å gå elektro, da, for det er spennende, samtidig som du lærer mye nytt. Da. Det er opplæringskontoret og oss selv da, som har ansvaret for at vi skal klare å få med oss det vi trenger for å klare fagprøven til slutt. Da.
og eventuelt får jobb etterpå, så ikke jeg setter det bare gjennom lærlingetiden, og så kommer jeg ut og er ferdig med fagbrevene, og så har jeg ikke noe jobb etterpå. Ok, da sikkert begynner å stoppe snart. Ja, da stopper vi der da. Da kommer jeg endelig gjennom. Nei, planen er å få den opp på brua som går på veggen her. Så går det en bru opp i taket oppi her. Så kan den gjennom veggen her inn til IKT-rommet som er på andre siden. Så skal den ned i tavla. Det vanskeligste er ferdig. Bygget begynner å komme seg nå. Så det siste tiden har det vært mye kabeltrekking. Og så begynner vi nå med komplateringen som du ser er snart ferdig, i hvert fall i gammeldelen. Så det mangler bare litt i nybygget da, som skal gjøre sånn at det blir ferdig. Det er datarekket som styrer datauttakene i bygget ned i underetasjen her, på ene halvdelen til bygget. Nå er det ferdig her. Det er ett skap igjen, men det vet jeg ikke om vi får til å gjøre i dag. Jeg tror jeg er med på å legge gulv inn, så vi må se den i hvert fall. Vi satser på at vi får til å gjøre i dag. Jeg blir vel holdt på med elektriker Sundre. Veldig trivelige folk, på Elmann i hvert fall. Det er ikke så mye negativitet egentlig rundt arbeidsplassen. Det er artig å komme på arbeid og lyst til å gjøre en innsats. Programmet presenteres av Steinkjer Bygg for fremtiden, Grande Entreprenør, Veidekke og Steinkjer Kommune, åpen, lys og glad.